Gaming Chris, go Christian. Hei. Alle spiller med Hedda og Golea, eller bare Golea da, nå svarer. Og så er det en runde nå, så... Nå, kan du skrive hva du syns om dette skinnet? Jeg likner egentlig ikke dette skinnet så godt, men... Jeg vet ikke hva andre folk... Sånn... Ser ut som hun har badedrakt på seg, men... Kan jeg være med? Gaming Christian, du kan være med meg hvis du adder meg. Dassle anbefaler å kjøpe den nye mic. Du sprenger den. Å, han tar, kan ikke bli med. Hvorfor snakker dere ikke? Åja, nå snakker jeg dvabbe med. Nå ble jeg litt sånn usikker, fordi... Nå
dagen. De fleste som jeg er. Hvor gammel jeg er? Jeg vet hvor gammel du er. Ja, da må du være stille. Gjorde du? Eller de fleste har lenge sånn biten på stream. Ja, du røpet deg på Lordsen stream. Og tre som ser på streamen min. Allerede, og jeg startet nettopp. Shoutout til dere. Ja. Så det til som Lord, så yes. Hvorfor lander dere så langt unna folkene? Kan vi gå til sove der? Ja. Jeg bare tar opp. Og ikke noe galt å ikke spørre hvor gammel jeg er. Ikke noe farlig i det, men det er bare at... Amen! Ja. Hei, Amen! Det er ett år. Akkurat det. Eller du har egentlig på en måte sagt hvor mange år du er. Jeg har sagt det veldig mange ganger, men det er mange som ikke har følt med helt. Og Lea, by the way, det er folk der. Hvilken side? Hvilken plass? Det er folk i dette bygget. Er det inni? Pass, du må pass. Sånn, ned i kjelleren. Oi, unnskyld, jeg er veldig dårlig på dette. Nå ser jeg bare et kjøtt fra klubben. Åja, hva skjedde da? Jeg tror jeg blir borte nå. Streamer noen her. Om noen av vennene mine streamer, vet jeg faktisk ikke. Det er bra å se. Ok. Jeg kan bare stå litt i ro, fordi jeg tror det var noe som skjedde. Skal jeg gå på streamer og sjekke? Står jeg i ro på streamen? Hva er det som skjer nå? Nei, ok, der ja. Der funker det. Hallo, jeg er hacker. Jeg har 7 forskjellige personer inne på streamene, og jeg startet nettopp. Hva er det du streamer? Det visste ikke jeg. jeg begynte nettopp på grunn av han tar og spurte om jeg kunne streame. Men altså... Jeg har hatt alle på stream. Minus, ja. Seriøst. Og det var jeg som droppet et minus. Hvorfor? Men hvis folk vil joine, så må dere bare legge meg til, og så prøve å joine. Oi, satan. Ok, sorry for det, men... Fine ord du bruker. Takk. Vanskelig. Det er din legg av veldig masse hos meg nå. Det legger litt her nå. Men hvor er folk? Er det noen som... Har du tatt dem, eller? Wow. Jeg tror noen som skjøter meg. Var det dere? Nei, det var jeg. Åja, ok. Jeg trøkk med et uheld. Jeg ble videre, da. Oi, Det ligger et miniskinn her. Stå helt stille. Forresten, jeg ser at det er folk som har abonnert på meg, eller oss. Jeg sier meg fordi det er streamet. Tusen takk, det var hyggelig. Kanskje fra meg... Jeg håper dere faktisk... Ja, det er veldig hyggelig. Ja, jeg heter... Ok, jeg vet at jeg kan legge og stoppe og stoppe på streamen. Det er fordi jeg fikk en varsel at det er dårlig kvalitet, og det er ikke bare for streamen, det er for meg også. Jeg
hater når vi sett fire stykk. Alle og streamer på PlayStation. Da går det internettet. Ja. Vi har tre andre som sitter og streamer. Hva er det, vet jeg? Kan du snakke om hvis jeg gir deg gratis? Og hva som skjedde nå? Hvem var det som skjøt på dere, eller? Nope. Så enten så er det noen som pusher oss, eller hva som skjer. For jeg tror jeg ser noen. Nei, det var en busk. Buskamper. Jeg tror jeg holder den da. Nei, kanskje. Den her er best på langskudd, sånn egentlig. Hvorfor er jo Ole... Nei, ikke Ole. Hvorfor er jo Hedda egentlig nesten aldri med på streamen? Fordi at hun og Hedda, hun bor litt langt unna, så er det jeg som er kanalen. Hvorfor logger ikke hun på kanalen? Hun kan gjøre det, men nå har jeg liksom gitt til å bruke den. Men så har hun fått en liksom nye ting, så hun har ikke fått tilbake bruken etter hun var på ferie. Så hun har ikke fått gjort noe. Hvis det ikke er i døste. Oi, hva er det som skjer nå da? Oi, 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 det var der, oi, oi. Ja, vi er skåd. Nei, jeg ser meg ut også. Hvor nærme er dem? Sånn sagt, det er lett at få oss. Ok, for jeg ikke skal komme med den der skiten min. Ok, jeg er tung for mat. Hvor er den med? Hvis du ikke ser den. Oh, ja, ok, ok, ok. I'm not good in this game. I need to go because I need to... Nei, holde på det. Hvor er den skyter da? Hæ? Se ut! Jeg klarer for at jeg kan se det. Åja. Og der! Åh, jeg er jo blind. Nå har jeg veldig lite liv, så jeg bare... Skal vi vente til jeg pusher? Wow, wow, wow. Dette her blir gøy. Fordi jeg kommer til å dø. Hæ? Ja, jeg tror... De pusher, de pusher, de pusher, de pusher! Ok. Kan jeg komme og revive meg? Er Fortnite gratis? Ja. Nei, det er veldig sånn spørsmoment dette. Ja, det er gratis. Bare du må ha sånne her... Nei, gå med Xbox Gold, eller noe sånt. Åja, dem kommer... Åh, seriøst, større enn... Kan noen komme og revive meg? Åja, du er ned der. Hvor er det? Jeg er oppe på taket. Ja, og taket. De prøver å pushe, da. Revive, revive. Jeg må bare... Jeg tror vi reviver selv. Jeg går opp og ser om jeg klarer å komme skudd derifra. Men jeg er jo så blind, jeg klarer ikke å se hvor de skyter fra. Du må ikke bry deg om... Hæ? Åh, fra siden. Hvor er det? Fra siden og sånt. Åh, nei. Du er der jeg sniper fra. Emil har... Jeg har så lite liv også, så jeg får bare sitte sånn her. Nei, jeg digger jo bandage hvis du ikke tok det. Dette her går ikke bra. Det er to skott, sånn teamer, de skyter ikke fra andre. Ja, eller sier jeg Fortnite var... Stormen, jeg kommer jo til å dø av Stormen, eller dem. De har sikkert gått, eller så setter jeg og healer. Jeg egentlig bør gå ut.
Jeg tror nu ikke, eller du kan jo klare det, men det er liten sjanse. Ja, jeg tror jeg bare fikk noe. Sorry for jeg liker å game, at du hører. Må jeg begynne å join game med dem her? Jeg skal bare fikse noe, eller fikse, jeg skal bare sjekke noe. Er det noen som kan dere hjelpe meg med en ting? Kan, eller Olea, kan du hjelpe meg å få en fyr opp til 50, så jeg bare er 42, jeg har fått den. Jeg har fått så han fikk 42. Gutta, kvitt, kvitt, gamer, gå og søp på han jeg skal. Ja, vi finner ut. Du kan godt bare skrive i chatten. Skal vi ta en playground? Vi trenger ikke å spille hele runden da, men liksom. Har du noe takk da? Eller? Ok. Ok. Har du ikke lyst? Ja, jeg blir. Oi, men, kanskje ikke på fyr. Bare tiltet, da. Bare tiltet? Skal vi bare tiltet? Ok. Ja, ok. Men, eller skal vi si at vi får lov til å gå litt ut, men vi må prøve å holde oss mest mulig inn der? Ja, sånn at rundt om på dere fjelltoppen er greit, men sånn. I tiltet, ja. Området der. Ja, ok. Den er greit. Emil, kan du vise battle?
Vetle, jeg er i Tai 72. Men Vetle, kan du være så snill og gå og se på Gutta Krutt Gamer hvis det er du som er på streamen? Du blir veldig glad. Jeg tar for 50 subs, som du sikkert har hørt det sa. Og så nå er det veldig dårlig kvalitet på streamen, så... Skal jeg gå på et annet team, eller? Ja. Jeg orsker ikke å bli team. Jeg er på team 3. Okay. Han bråper ut. Det skal ta lang tid. Har du en Discord-server? Jeg har ikke. Jeg har det. Eller jeg har det, men jeg bruker den aldri. Jeg har det, og den bruker jeg nesten helt, ja. Nå er dere døde! Jeg har lov til å lute andre. Skal vi si at det ikke er lov? Ok, nice. Men skal vi... Vi får vel lov til å skyte ned dem. Sånn. Har dere allerede fått lurt? Ja. Sånn, jeg ødela kiste. Jeg saboterer for Ole, ja. Dette her kommer ikke til bra. Alle vet at det er du vi får der. Da må du jo ikke si det. Tenk hvis jeg hadde vært god. Oi. Men hva skal jeg si? Først må du 100 kill. 100? Nei. Jo. Taha, har du lyst til å være med når vi har spillet? Vi skal orske ikke å spille hele Playground-runden. Men har du lyst til å være med? Så kan vi ha team på Playground. Hvem er det som kommer til huset mitt? Oi. Jeg vet hvor du er. Ikke ta meg, vær så snill. Jeg er deres venner. Kan det bli vi venner? I fjor? Ja, ja. Det var noe nytt. Vi ble kjempegode venner, altså. Men vi ble bare venner hvis vi ikke drepte dem. Oi! Det var ikke lurt. Hva var ikke lurt? Hvorfor er to folk i bygget mitt? Du kan vel egentlig se hva jeg... Alle kan egentlig se hvor jeg er. Ja, jeg kan bare gå på streamen, ja. Åh, det er oppsett ikke jeg kan gjøre. Vær, det er feikt. Vær, det er feikt. Jeg skal gjøre det bra. Ja, men jeg skal ikke gjøre det. Åh, nei! Jeg blir så redd hver gang personen kommer. Gå, gå! Okay. Easy peasy, ja, lemon squeezy. Det er veldig hyggelig å... Vær så god. Kan okay, jeg bli med? Ok. Om det er ta, har jeg snakket om bli med. Og da er dere døde. Sier jeg bare. Vent, hvor er bygget? Åh, du burde kanskje ikke strepe meg før jeg skal hente ut med sånn. Gjør det! Hvis ikke gjør det, for det blir litt sånn feikt meg. Men hvor er jeg lute? Hvor var det jeg døde? Her. Nede. Han bare går. Hvor er den? Her. Her. Jeg er så dårlig. Her! Ikke ta ting, og ikke strepe meg en gang. Ei! Åh!
Mai, hallo! Jeg har ikke fått tingene mine! Vær så snill! Kan vi ha litt sånn fjellplay at man henter tingene, og så ser man ikke det trash? Det er jo først! Det er jo først, du må ikke undre kill! Så... Nei, jeg tror ikke jeg kommer til å få ti engang, så... Eller skal vi bare si hvem som overlever? Nei! Ah, dette blir... Veldig slutt. Satan! Please, ikke stå og ta meg. Jeg tok han, jeg som åpner på dette. Greide. Hvem leder med kill? Jeg har to. Jeg har to. Jeg har 64. Det betyr en rull. Nei, jeg er god, men jeg tenker bare litt bedre ut. Åh, ikke spawnkilla meg! Hun fikk landa først. Nei, du begynte å skite på meg. Ja, men du var nå landa. Nei, ikke i lufta. Ja, jeg har nå RPG. Hvis du vet hva en RPG er. Det er bazooka. Ja, ok. Betyr ikke det at jeg kanskje kan drepe dere litt easy nå? Nei da, det var en sniper. Det er bare om å være god. Hvem var han som prøvde å drepe meg der? Han en som har rocket launcher, kanskje? Hvor er du? Står alle sammen og camper? Nei, ikke jeg. Jeg står og leter. Jeg står og leter etter lyd. Eller hva han heter. Jeg tror å løpe rundt tid til det. Jeg tror det er en person som sitter på en hamster på. Åh, jeg visste det! Please. Slutt nå da! Du tok loot! Nei. Jo, du tok sånn der light ammo. Ok, jeg skal ta det bort. Du kan ikke ta det med en gang. Ok, det er ikke lov å spawn kill, du. Nå. Jeg våger ingen å snipe meg i luft, da. Jo, jeg skal skyte deg i luft, sånn som du holder på, altså. Du var ikke i lufta en gang. Jo, jeg var i lufta først. Så jeg måtte skyte meg. Du var ikke... Hvor masse light ammo ligger? Nei, det er 90 eller 100. 90 eller 100, det var langt ifra. Åh, ja, men... Hvorfor kan jeg ta dere? Jeg kan ta Olea så enkelt. Ja, så. Det er kanskje fordi jeg ikke kan Fortnite med Fortnite. At jeg ikke er god i Fortnite. Og jeg er ikke eneste win. I Fortnite. Og så er det om å være snill her, på fortet. Ja, det er jo ikke noe jeg kan ta. Og så trenger man heller ikke å... drepe en person bare fordi du vet at man er veldig god. Jeg ser det lukket om også. Skal vi live sånn at han er ikke noe? Nei, jeg tenker vi må vente litt. Så han Taha kan bli med? Han heter Taha. For det var kanskje litt dumt å spille Playground, jeg vet ikke.
Og klar å vente noen minutter til. Vi kan spille til 35. Altså, oi, der var du, ja. Ei. Du er snill mot venner. To! Begge skjøt mot meg. Hvorfor står jeg så? Hvorfor drept dere ikke hverandre? Og Lea endelig klarte noe. Skal vi ta sånn skott igjen? Og Lea leder meg til. Jeg har så fin stemme når jeg sier Du knuser ørene mine når du sier det. Nå var det litt bedre da, så. Må ikke huske at det er ikke noe vits liksom å ta av meg, fordi, ja, en snill person, og jeg elsker alle i verden. Oi, ja, natta! Så skal du ta med? Jeg tok selvmord. Det legger for meg. Er det egentlig så er det veldig dumt? Men du skjønner, jeg vet alltid hvor dere fer. Altså, Så hvor skal jeg fer nå? Du fer til lute der. Ja, du er så flink. Ja, hold deg unna mitt lut. Ja, jeg må finne mitt. Ok. Var på denne siden. Hei, ja, det ikke var på. Ikke ta meg. Du er litt unna lute der nå. Oi, det der var kanskje litt feil. Ikke ta meg mens jeg gjør dette. Hæ? Hvor er lurt meg? Her! Ja, der inne. Hey, vi må komme oss vekk fra hverandre før vi begynner å skyte hverandre. Oi, det er jo feil. Sånn skal... Ok, jeg har dritt lite mats. Hvor er du? Åja, du går der. Ok, jeg går til det der tårnet der, så kan vi begynne. Jeg skal ikke ta lute til folk, jeg må tenke det. Så. Nei, ikke ta meg. Husk at du må være stille bare om du er her alle sammen, ikke sant? Fra Vennebyen. Kan du ikke komme her fra Vennebyen? Da. Nei, jeg har ikke å lute meg etter mangel og masse lut, fant jeg ut. Hvor er miniskildene mine? Ikke drep meg, ikke drep meg, jeg lover. Jeg mangler faktisk... Åh, ok, nå... Nei! Jeg mistet meg. Jeg har ikke skyt meg. Jeg må finne lute med at jeg mangler masse... De ligger der. Hvor? Det der er jo ikke mitt. Under. Nei, der. Hvor? Æsj... Vi kan si to tibler. Hvor er jeg? Er jeg egentlig der da? Jeg ser ikke. Ikke ta meg, jeg er venn, dere. Så fint at jeg adder meg på snett. Nå har jeg faktisk ikke sett så mye på det her meldingen dere har skrevet. Beklager, jeg er en skikkelig dårlig YouTuber. Og jeg er ikke noen YouTuber engang, så... Det har litt å si. Ikke ta lut! Nei, jeg prøver å oppholde. Jeg så det. Det var akkurat. Vet du,
Han kan bli best. Og du mangler sikkert bolten din og 36 ammo. Jeg? Ja. Ja, det kan han da. Ja, jeg bare lånt bolten din for du aldri tok lootet ditt. Ja. Hvor mange kills har dere? Tre. Alla, tre. Og så mangler jeg master rocket ammo. Og så shotgun ammo. Og der. Vart alt. Og så ligger bolten og alle ammo her. Jeg tok jo det der, jeg husker ikke, men jeg gir det der litt tilbake, kanskje. Men jeg tok ikke shotgun. Nei, ikke du, ikke du! Du mangler jo sniperen din, gjør du ikke? Ja, ok, kan jeg få. Ja, se, kom, kom. Lover du ikke å ta meg? Ja. Ser du hva som ligger der? Og kanskje litt bonusammo også. Litt for masse. Ja. Ja, jeg bare kommer meg vekk fra deg. Ok. Og ikke ta selvmord, for jeg mangler jeg mangler masse mats. Jeg kan hogge mats og ikke ta meg mens jeg hogger. For da er det det første jeg gjør med dere. Eller med den som tar meg. Tenk, jeg fikk til Bulgaria i morgen. Bulgaria? Ja. Og hvorfor jeg fikk til Bulgaria? Jeg har ikke vært i syden. Jeg drar til Oslo. Nei! Unnskyld for ropinga. Han mente det. Det var meningen, jeg skulle bare teste dere. Hvor? Har du? Jeg var på taket. Ah, ok. Hvorfor må det være så slapp mot deg? Vent litt, jeg må bare lese en kommentar, så ikke drap meg. Please. Og selv om jeg sover med... Kan jeg spille med... ja, Taha, du kan spille for første mann til 10 kill, da. Så han Taha kan være med. Hvordan kan vi få med to til? Jeg spurte om han tar og kunne være med før. Ja, men kom ikke og etter han her person. Jeg vet ikke om det er han, jo. Men... Ja, han vet ikke hva du heter, men han er venn min. Kan ikke vi builder fight? Nei. Sug dere en builder fight. Se på bygginga med. Jeg kan ikke bygge. Du, jeg skal ikke drepe deg. Men se på bygginga mi. Hvorfor kan ingen builder fight? Ja, se nå. Nå skal jeg bygge pro. Nå ser han Taha, sikkert. Noob. Men han er mye bedre enn meg. Det er to personer rundt meg. Hvem er det du har gått? Bare... Jeg er sykt low. Jeg er bare 9 HP. Det var bra. Det lagger hos meg. Det lagger faktisk veldig. Du må ikke ha så mange unnskyldninger. Der er faktisk ikke unnskyldning. Har du et par unnskyldninger også? Men...
Nei, jeg må skaffe rocket launcher, så skal jeg ta det. Hva er for rocket launcher? Og så er det gull ballt. Det er også som oppe i tilten. Oi! Hallo? Det er venner! Hallo! Hei, 4 HP! Ok. Skal vi... Skal vi liv? Skal vi bare liv nå? Ok. Hei, sniper. Hallo? Skal vi vinne, ikke sant? Ja, ja. Men hva du skulle han ta og få være med? Han der livet var jo bare, og så sa vi jo at han ta og kunne være med. Så... Skal vi... Det er etter meg, så er det første Montemølla, for dette her blir bare rart. Ja, men... han vet jo ikke hva du heter. Kanskje neste game at vi får inn nye folk. Det har ikke blitt meg godt. Ta add Olea min Mimikraft. Ja, add en noscope. Nei, noskin der. Add den. For vanskelig å add. Olea Minimikraft. Får du noe i? Hæ? Får du noe i? Her går det an for deg. Det har vel blitt sagt at det ikke går an på PS-en, bare på PS4. Ja, på PS4. Olea. Jeg tror det var noe. Kan du gjøre det? PC kan ikke add, eller han kan ikke add deg. Så du må add han. Hvorfor kan han ikke add deg? Det er noe med PC. Jeg sa at du hadde. Ja, PC kan ikke add PlayStation 4. PlayStation 4 må add PC-folk. Men PlayStation kan add PC. Hvis han kan komme på stream bare fort og bare skrive det, så får jeg det. Ja, men... Men søk på Fase Spark... Fase Spark... Da kommer du til å rekke alle... Åh, nei, nå kommer jeg til å dø. Da kommer du til å rekke alle folk. Ah! Jeg prøver å komme. Det kommer med masse folk. Har... Ingen ting. Det legger alt. Easy kill. Jeg må finne meg da. Det er masse hos meg. Jeg skal bare ta på korsen. Åh, er du død? Ok, dette her, dette... Nei, ikke... Hvor? Jeg tror jeg skulle lage meg av plassen, Stina. Det legger for masse. Sorry, jeg må stoppe streamen, det legger for masse.